Svinger i crossløype er tilnærmet 180 grader for å virkelig utfordre utøveren. Eller få tråkkemaskin til å flytte snø inn i en halvbue. Så får vi tråkkemaskin til å kjøre opp med beltene sine og pakke snøen på fremsida. Og det er viktig å preppe på den andre siden også, for her kan folk gå over. Og det er greit at du slipper å være isklumper på baksiden. Man har sjans til å opprettholde farten sin når man da skal opp igjen i bakken.